nå var akkurat ferdige på den der flotte fagdagen i Lørenskog. Og jeg var konferansier. Kunne bare få et par sånne tilbakemeldinger, spontane. Kjempebra opplegg. Kjempegøy. Veldig artig. Godt Proft. Lim. Ja. Veldig godt lim, ja. Og så mange fine dikt. Ja. Veldig mange fine dikt. Du er flink. Tusen takk. Vi koste oss. Ja, så du vil at andre kommuner skal bruke meg som konferansier? Absolutt. Nei, bare vi. Vel, det har vært en stor ære av våre her. Ja. Tusen. Velkommen tilbake en annen gang. Hva sier du, Atle? Jeg sier at jeg er så glad for at jeg kunne ta på deg den her. Det redda kvelden, tror jeg. Takk for det. Tusen takk. Spesielt da den datamaskinen ble krevet. Ja, da å improvisere og skape humor. Ja, det funket som var det. Ok, folkens, der var du. Har du noe mer å si? Knut, vet du, sånn selfie? Nei, jeg må bare... Jeg helt enig. Det var veldig bra. Og du har klart å bidra til et godt og positivt liv. Og det var veldig moro. Flott. Men da får du ha det bra der ute, da. Og god helg til alle. God helg.